hvat det du har gjort. Til dina backsidrer og til arbeids, hvis du ikke har sett mot arbeidsvideo Rosland, burde tok dette. Men torsdag som jeg får snakke om i dag, torsdag så ble jeg etter et annet video, og til det som er ferdig stort å gjøre tikkene. Så alt som jeg også synes om ressursene hetta som Gud sier vi menneskene i 1. Mosebok kapittel 3. Så i 1. Mosebok kapittel 3 så leser vi, eller i kapittel 3 så leser vi hvordan Gud skapte Adam og Eva, hvordan han skapte alt godt, og det var fantastisk. Og så leser vi om hvordan Adam og Eva de velger som tjong at synde mot Gode, gjør det som skrift. Og Gud spyr Adam, hva det du har gjort? Og også med det at jeg vil lese om ursel, og i gang som heter så spyr Gud ursel, hva det du har gjort? Og vi leser om det tog på henne, som vi også går en spektlokk nå i, og så tjekk videre fadlen. Og Gud spyr ursel, hva det du har gjort? Man spyr, har du løye, har du ståle, har du misbrukt mitt navn? Det kan være sagt oh my god, eller hva det kan være som jeg vet at Nico kan komme til å si. Ståle, hun har ikke gjort det, selv om det smakkakka. Løye, selv om det var bare litt likt. Ja, et lakk om mennesken fadlen, utom til tjebålen, så det ikke bare ursel, det var ikke bare Adam, men også vidt. Og da vi leser Nødjasmentet, så kan vi lese i Rombrand 3:23 at Gud sier ødla synda og ta med fatta storgods. Og som det at det stendig at ødla synda og vi mangler Gud. Så at jeg spyr Gud om hva det du har gjort, hva det jeg har gjort, og jeg må innrømme for Gud at jeg har synda, jeg er ferdig og løy. Og hvis jeg ærlig, da Gud spyr deg om hva det du har gjort, så sier jeg til døsne, jeg har synda, jeg er fadlen. Og det her akkurat støva og urslete av akkurat synd, eller lønnen som vi får av for akkurat synd, lukket som ta i arbeid, så får jeg lønn, og til arbeid så får jeg lønn. Så lønnen for ta syndene som jeg gjør deg, skyldner fra god eller fortapelse. Vi vet at det faktisk blir hvordan kan en gå god dømekon og hva kan jeg elskjøkken. Og jeg har sett at det sier seg selv lukket som en god større lønner sine arbeidsfeller, lukket som en god større makker folk og starve som ikke gjør sitt arbeid rett og ikke behandler folk rett. Så må god øyne som er god gjør okkum det som vi tar opp for det. Og det som vi tar opp for for synd straff, lukket som en dømer med dømokran som har gjort og skrift. Og det gjør ikke andre utøver enn det som er rett først. Og jeg husker om at det er her som vi ødler, og til stømmer som vi ødler i. Og tog det å minnes til sjelen at God Jesus Kristus kom i heimen. Han kom her at leve et liv, fullkom for akkurat skyld, således at han kunne dekke akkurat synd og ha seg og betale til syndene, betale til skuldene og dekke til lønn eller til som vi hadde oppe på til straffene og ha seg. Og vi trykker han kunne vi være sett i pratse. Og det som jeg hadde gjort avhørt og nødvendig at vi leser at en God sier Hygg, sånnermån som jeg har takket til. Så først leser vi at God sier Hygg, hva det du har gjort? Så han sier God, Hygg, sånnermån, Hygg at jeg har gjort. Og God bjør oss en frelse og en utvei fra akkurat ravløyga. Og jeg har det også fantastisk som at her God spyr oss om hva det du har gjort. Og så han forteller God om hva han har gjort. Så at vi kunne være berg og sette frelse. Og kanskje det er første for å høre med evangeliet, kanskje det er ikke første for, men det gjør ikke noe mye så ofte at du har stått til alltid gledelig å høre, og det samme sannløsene ut i. Og at høre hendene glede på skapen noe som jeg blir bare glede for eldre blir. Og ja, og jeg vil bare oppfordre deg om hvis det ikke har tid til å lese, at jeg ikke måtte nå med det mulig å si Herre Jesus, kom inn i mitt liv, jeg så ikke hva jeg har gjort, og jeg så ikke hva du har gjort. Jeg ikke skal komme inn i mitt liv og betale mine syndaskuld. Og
kanske några att jag Hevur vi så benefit men bara följer kanske att det har glömt att man kan nästan tacka Gud för det. Tack för det som du har gjort. Att man kan minnas sig och ha de tingene som man gör är vara tacksam för Jesu hjälp. Mitt land att Jesus kom in i himlen och dö på krossen för er själv. Så ja. Tack för att du lyssnade vid. Det var bara stort video. Bara dela en tankar vet jag kunde till torsdagsvideo. Och ja. Det är så stort lite och så analys. Så ja, tack för att du lyssnade vid och vi ses just till nästa torsdag. Bye. Dama och FYLG. Yeah.